Og rett syk kommer til å gå for Shoryuken. Jeg vil... Det er matchupen. Da. Ja. Å nei, er det riktig nå? Fuck. Det er selvfølgelig feil. Det er typisk. Ja, men vi bedre bytte etterpå. Ja, ikke det. Vi skal se da. Ja, han starter med å klare Donkey Kong. Mhm. Den der... Oi! Den nedbent var alle tekstsituasjonene fra late-hitten på dashtagget. Mhm. Åh, skal vi se. Jeg kjenner seg, jeg føler han nedbent Donkey Kong med buffet, jeg i luften. Nei, i bakken. For jeg kan ikke huske at den var så lang før. Og sånn, jeg kunne ikke blitt dashe med Little Mac på slutten av den, for å slå den. Nei, du må ta den først. Ja, jeg må ta den, hvis du tar den. Ja, du må det. Side B som Little Mac. Ja, hvis faen, jeg kan fly over driten. For han har jo kun hit på bakken. Kan du lande og countere? Ja, det gjorde jeg en gang. Å, skal vi se. Å, men ja, ja, ok. Du er ikke enda. Han er for sjokk. Ja, nå dør han kanskje. Å, skal vi se. Ja, late hit, eller... Ja, sour spot fair til Bear. Se, det er liksom, Ryu har liksom ikke så mange kill-mode, men det er bare at Shuriken er så dritsterkt. Ja. Se, ja. Shuriken lader feil vei for å få backeren mot banen og stedet. Åh, det! Åh! Feil landing. Ja, han må spise på til kanten. Jep. Jeg tror det er vel en av de tingene jeg har pleid å få tatt syk på eller, tror jeg. Ja, kult, ja. Han får fikk sour spot. Ah, ja, sour spot, ja. Spitt på meg. Det er bare jeg feilet med det move 20. Jeg tror man bare treffer med driten, ikke? Nei, nei, nei. Nei, se nå. Nå ser du forskjell. Yes, yes. Nå flyr de. Nei, nei, jeg har truffet mange ganger selv, så jeg vet godt hvordan det funker. Ja, ja, absolutt. Det er bare å få det til selv. Skjæl. Skal vi se da. Ja, du er på Ding Dong prosent. Jeg tror Shuri leter til den veldig nå. Ja. Han bare later som han ikke gjør det. Bare elsker det bare. Der da, ja. Yes, yes. Se. Boom! Ding dong. Det vil vel ikke funke på Dreamland. Hæ? Det vil vel ikke funke på Dreamland, vinner det? Jo, Dreamland har ikke så høyt ceiling i dette spillet. Okay, det er en Final Destination. Men har ikke du en bane med høyere ceiling i dette spillet? Battlefield. Var det Battlefield, Charlie? Ja, Battlefield. Men klarer Ding Dong der også? Ja, ja, ja. Det vet jeg. Det er, jeg tror det er 7% forskjell, faktisk. Ok. Jeg fikk en sånn chart med Ding Dong prosenter fra DK-discorden. Nice. Du bare, gosh, help me! Ja, ja. Damn, nesten. Ja. Se da. Ser jeg at... Ah, ja. Ding Dong? Ja. Nei. Nei. Jeg glemte å hoppe. Hva? Ja, altså... Det er sjeldent. Du ser super at det feiler. Ja, det er det. Eller, feil og feil, jeg. Han har jo sagt han er rysten. Ja, vet du. Han kan ha prekket litt... Jeg tror han hadde prekket litt før han kommer etter. Nei, ikke før han kommer, men... Oh, damn! Ah, Rida... At han ikke holdt den inne. Ja, 1-0 til Shuri. Det må vi bare fyre på. Men jeg bør... Ja, jeg vil ligge rett i basket riktig her likevel. Men nå er det jo... Hæ? Nå er det jo... Ja, de er shit av feil. Hæ? Ah. Dere må bytte plass. Nei, nei, bare bytte in-game. In-game? Ja, ja. Det er lett. Bare bytte plass, in-game. Ja. Yes. Jeg glemmer det hele tiden, jeg blir alltid folk som sier, det var jo her jeg hadde gjort det riktig. Ikke andre veien. Ja, nei, se om Shriek adapter ikke lenger blir grabba, og... Han har i hvert fall ikke, så vidt som jeg vet, så har han ikke sykt mange counterpicker med i hvert fall. Nei, han har ikke en pakken, men... Åja, han har ikke en pakken. Ja, men ikke fordi han har masse kevende pakken, han har ikke en faring. Så... Jeg tror han kan holde seg til Ryu. Ja. Hvis han kan bruke opptilten eller downtilten for å holde han utenfor grab range. Fordi den er jo 2-frame, og du kan bare spamme den. Ja. Nei, en ting du faktisk ser lite fra syk, er jo det at den er tiltingen hennes. Ja, jeg har en annen Ryu main som liker å off-tilte og gjøre etter, og så får folk ikke klare å SDI, så bruker den på liksom fra å bli off-tilte over Battlefield. Ja, skjønner jeg. Oi, fjern slo gjennom opp igjen. Det trodde jeg ikke skulle skje. Og mye drømme. Oi, nå får hoppa ut. Jeg trodde det var en true combo-kulisen. Åja, såpass. Ja, jeg trodde det, men til og sikkert. Ja, det er jo sånn...
det var sånn, jeg, akkurat den har jeg aldri blitt truffet selv. Ikke? Den blir jeg truffet av mye. Såpass, når man tar en utvalg til opp her. Ja. Det, ja. Kanskje det er Triple Falcon fordi fast folk. Ja, selvfølgelig. Jeg har jo spilt mest Little Mac eller... Little Mac eller Mario mot den. Ah, ja. Kan det Mario for liten? Å nei! Ah, det er synd. Men, hvorfor er det bra? Hvorfor lyfter han rundt på den måten? det er for mix-up design. Skjønner jeg, for kanskje det blir det. Men det så ut som han skulle gjøre... DI-mix-up inn i at Shulk spammer ut og får miss-input på grunn av han spammer ut, og så bare super han med. Smart tenkt, men synd retningen. Ja. Og... Skal vi se, den er overraskende safe, altså, den her. Ja. Nei, Shulk ikke prøver seg på jablocken, men er ikke i nærheten å treffe. Vet ikke hvor mye prosent man har faktisk klarer å kjøre ut den i luften. Den er mye svakere. Nice. Jab-sjuruken er, jeg tror det er den vanskeligste å få til, faktisk. Ja. Kan det være vanskelig, det? Ja. Såpass. Den er, ja. Jeg tror det er opp til sjuruken som er lettest, så er det den til å svare det. Ja, skjønner jeg. Vi får se, men jeg tror sjuruken er på Klingdom. Klingdom. Yes. Men det er ganske smart at sjuruken velger Dreamland, for sjuruken er like snemme. Og jeg kjenner den godt da, ja, for da har jeg den veien. Er det noen som liker den mannen? Nei. Jeg kan på utkjennom her, ikke? Ja, det er greit. Altså, fjern treet, og så er det noe gøy. Egentlig, selv om den der pine på drit, skjønner ikke nærmest nå. Ja, det er greit. Ja. For det er liksom sånn, det må du bare klare å jobbe deg unna. Ja, du blir vant til det. Ja. Skal du se? Ah, er det ding dong? Akkurat litt på 1%, tror jeg. Tror du det? Ah, det er sikkert rage. Han har akkurat bitt litt rage. Åja, vil du ikke han heve lenger når han har syk av rage? Nei, altså... Nei, han har 40%, så han har bitt litt rage. Åja, du får litt sånn, ja. Ja, det er enten så starter han på 30, eller så starter han på 40, jeg er ikke sikkert. Ok. Folk sier jo... Jeg trodde det var kun var 100 greiene, ikke var noe. Jeg selvfølgelig glemmer jo at den ikke har noe innlegg. Det ruller han. Nei. Han da vinner 2040. Ja. Ja. Han bare beiter seg igjennom han. Jeg lurer på, har han tapt en runde siden han kom ned til losers? Se. 3-0. 3-0. 2-0. 2-0. 2-0. Nei. Det var han ikke. Kjøper det varmt om. Nei, jeg er redd. Det kan jeg godt skjønne. Jeg husker bare når vi spilte det der, når vi skulle ut hverandre. Conquest. Ja. Jeg husker det, for Memph møtte jo 2040 nesten med en gang. Ja, sånn at de bare vant, jo. Han bare, kulte han vekk. Kommer 2040 tilbake, men jeg... Var det du som vant da? Ja. Ja. Men det var deg og 2040 i finalen, sant? Ja. Ja. Det var klart at jeg akkurat ikke tar han selv. Ja, ja. Men jeg husker han var close, om jeg husker feil. Han tok meg med 3 stykker. Han tok 2 av de først. Ja. Og så... Og så kommer jeg tilbake igjen. Men tappte selvfølgelig litt da. Ja, nei, det er leit. Men nå fikk vi jo heldigvis bandet opp til punkt. Ja, det var akkurat den. Jeg tror det hjalp meg jævlig mye. Ja, sant. Ja, skal vi se da. Det er jo relativt jevnt. Se. Nå føler jeg det kommer til å stå mye på mens vi får første killen. Det er Mighty Shuck, om det skjer noe i morgen. Om det skjer noe i morgen? Jeg tror ikke det blir noe turnering, men det er jo selvfølgelig GG. Jeg er veldig sikker på hva for. Ja, det er helt sant. Og så dropper han så. Nei, nei. Ok, men hvis Kjøl får close av det ganske nå, så blir det. Og så bomber han på den. Han klarte faktisk den til i dag, da. Jeg tror han har fått én sånn til i dag, faktisk. Nei. Det er såpass. Nei, men syk er jeg flink til å tekke, så han sikkert ikke kan. Ja, han vet ikke. Men ja, 42%, det er jo... Oi, det er litt mye håpet mot i Norge. Ja, du må passe deg for Rage Shoryuken, fordi nå begynner Norge å nærme seg killprosent. Nei! Nei, ja, shit. Nå er jo Shoryuken i killprosent nesten. Og nå er jeg det. Ja. Jesus. Se da, hvis han får den. Da! Ja! Oh my god!
hadde han gjort en tilt inn i rumpen. Ja, det hadde sikkert vært nok det. Men det er greit, det var jo god dia fra skinnfotet. Ja, det var det. Se, å, bommer. Yeah, Mumph confirmed at det var Gigamo. Mumph confirmed, right. Yeah. Nå har ikke jeg noe, men dunker jeg jo nå på kryptosent igjen. Yes. Se om Shulk får... Ja, ja, han bare gjorde den midt inne i dobbelt back. Det er grunnen, det er liksom den største grunnen at jeg hater å spille mot Ryu. Ja. Og liksom, jeg sliter nok med Mumph. Ja, for han er joks. Ja, ja, for jeg sliter nok med Mumph på prioriteter, liksom. Men så kommer den der med invisibility punch i tillegg. Jeg vet det, 1-6, hva er det for? Ja. Åh, se på den. Åh, se. Åh, oh. Så bommer den. Det skjer jo ikke at gamet her kan gå for 20 kanskje. Og så bommer den igjen. Nei, nei, hva... Han bare taunter han, vet du. Ja, ja, selvfølgelig. Det er 20-40 break. Nei, ja, så se. Åh, så tenker han ikke. Ja. Hæ? Det er jo uhørt for syk. Se, klarer Super til å... Åh, men han får Wix-podden. Superarmoren i lufta, bare 3 frames. Åh, så bra. Ja, ja. Nei, den er veldig svakere der. Ja. Ja, han har tatt meg med det hele tiden, kjenner du, så... Shit. Ja, ja. Fordi det var showerspotting. Nei, fordi han gjorde et angrep, så da kom angrepet fra ham. Ja, så traff han angrepet. Selvfølgelig, for hurtboxen kommer videre frem, ja. Ja. Ja, det er jo det som er det største problemet mitt. Det er sånn, de fleste kvarterene jeg spiller, tydeligvis, alle tekstene jeg har, det er extender hurtboxen med. Så da Mumphy bare, yay, svært! Ja, ja, selvfølgelig. Ja, det er sånn gøy. Ja, det er derfor jeg går tilbake til Mac igjen. Jeg trenger han med superarmene. Nei, det er samme camp Pokemon. Det er dash attack og disjoint. Og så alt annet er ikke disjointa. Bortsett fra bitteliten backer. Men så det er sånn, hvis noen har en aktiv hitbox, og jeg tar up air, så kan den starte, og så blir jeg bare truffet. Og så rett ut av... Ja. Det er jo ikke typisk det. Ja, og han går til backfield. Kjempass. Ja, han må huske å banne den mot truffet. Han snur seg og charger sånn på backeren, og så... ja. Den er forbannede... Backeren til Ru. Nei, ikke backeren, front her. Det er jo den som er ille. Ja, backeren er også skikkelig ille. Ja, det er ille, men... Det er ikke noe lengt. Ja, men ting er at fronten har jo den der jævlige... Han er der så lenge. Ja, ja. Er han er aktiv i hit. Og nei, plutselig er han dritlang, ikke sant? Ja. Og så komboer han inn i ny. Ja, jeg tror kanskje ikke... Uten rage hadde vel ikke noen komboer. Glem det. Doggy all dead. Jesus. Skal du se? Andy. Jeg klarer syk å ta den her. Andy. Jeg er spett av det. Andy er klar. Se, oi. Dobbel backer. Oi. Nei, jeg er sjukkelig. Jeg har masse sånne små traps på forskjellige ting. Skal du se? Ja. Nei, det var ikke. Kommer med doggy først. Hva faen er det? Dobbel syk. Hvis ikke du... Det er jo ferdig. Du har battery der. Oi. Ja, battery. Skal vi se om han får backhjelm. Oh. Ja, han fikk dashet ikke da. Men... Skal vi se? Nei, hva? Nå... Ja, nå... Nei, ikke enda. Jeg er visst syk bare for ekstra. Ja, han kan jo ikke få... Jeg ser jo alltid få meg til Ding Dong, jeg. Nei. Nå er det backthrow. Nei, han gjorde det. Ja. Du trodde ikke du skulle hive den inn på banen, eller? Nei, jeg trodde han skulle ta Kagetro og hoppe på backer, for den går rett opp. Så da dreper du på toppen. Såpass? Ja. Ok. Det er sånn, det er med 170, liksom. Ok. Kan jeg se? Ja. Det er sånn, liksom Mario Pro dårlig. Ja. Det er jo det, men det er greit å ha bare sånn tilfell. Ja, det er en ting du gjør på. Front, når du klarer å grabbe folk på kanten med front throwen din. Hvorfor kan du, hvor lite prosent kan du drepe folk på? Som Kevin-pakken? Mhm. 150. What? Jeg mener du har drept meg mye i stilene. Nei. Med DI inn, så er det 150. Men, den kan, hvis jeg gjør det i stedet for med DI inn, så setter du opp til 50-50 med upper. Og den dreper også. Ok. Så, og den dreper tidligere også. Så da, det er liksom en trap. Ja, nå ligger det likt igjen. Ja, dette er spennende. Hvis han får inn... Cover seg med opp B. Skal vi se. Jeg tror han kom. Det var ikke vært her enda. The Milk Moon.
Yes. Jeg vet ikke om hun jobber eller hva hun gjør, men han er i hvert fall ikke her. Og det er ganske synd. Se, nå vil jeg skje litt under hvis... Eller, begge dreper jo nå. Ja, du er nesten sånn. Får første kille. Ja, begge to er veldig redde. Sjukt bare går inn. Sjukt bare... I'm a kill you! Oh, damn! Skal se, Donkey Kong er skikkelig fanget på ledelsen, fordi han kan liksom ikke gjøre så mye. Så han må komme seg inn. Ja, selvfølgelig. Han har klart å lade Donkey Punchen sin, så kunne han gjort den der awesome move som i stedet. Hvor han hopper av ledelsen og bare pff, tyrer seg inn. Skal se, ja. Gjør... Nei! Ja. Åh, oh, too close! Se, nå dreper Optilt. Oi! Oh! Oi, Optilt Tower Spot, tenker du på? Nei, jeg tenkte Optilten til Loki. Åh, det var kanskje... Ja, hvis han, det satte. Ja, ja. What? Backeren drepte ikke? Nei. Men Optilten min? Ja, ja. Optilten går rett opp, ikke sant? Backeren går Sakurai Engel. Sakurai Engel. Åh! Ja, det var i lufta. Han hadde vært på bakken, han hadde vært masse damage. Mm. Hva skjer, Tuk? Oi. Du begynner å beaste deg. Det er farlig. Ok. Men hvis han bare får litt prosent på Donkey, så hører han The Gardex. Men hvis han bare får litt prosent på Donkey, så kan han bare skjøre ut med han. Han har gjort down air. Inni hoppskjøruken, så kunne han kanskje. Sånn, ja. Kanskje. Nei, jeg blir ikke visst den var for svak, da. Men tenk på den i luften. Ja, det er sant. Ah, ok. Det han kan gjøre er down air, bait air dodgen. Ah, så jeg tror... Nå dreper Shuriken. Shuriken ville hoppet vekk i hvert fall. Nå dreper Shuriken. Ja. Skal vi se? Nei! Jeg kommer... Nei! Bommet! Jeg tror det er sjukt sjokk litt. God. Skal vi se? Ja, han har flersen. Skal vi se? Men han faller ikke på 50-50. Skal vi se? Herregud. Åh, come on, Donkey Punch! Nedbed dodgingen. Se. Her, han ser Shuriken, og hvem vet hva Shell ser etter. Det var galt. Er 2-2. Damn! 2-2. Nå er det hype match. Nå kan det jo hva som helst skje. Ja, det er helt riktig. Jeg tenkte vi ikke hadde vært en beste 3, så hadde vi 7-40 allerede vunnet. Det er sant. Ja, det er derfor vi må ha beste 5 alle matcher. Beste 5 alle matcher, ja. Ja. Så da, hva blir counterpicking? Skal vi se litt på de? Sjekk om de svetter. Yeah. Svett gaming. Kjøper de bare, skal du stå, du? Nei. Vet du hva du skal? Jeg hadde noen random opplegging. Nei da. Omega random, ja. Ja, omega random, ja. Bytta jeg lurer. Jeg er gentleman til 75M. Ja, nei, nå. 75M. Jeg hater den bare. Jeg vet det, det er sjukt. Han er sjukt bare lest den hele tiden, og han har masse damage. Det er jo bare til å lese Erdals, vet du. Nei, jeg får igjen. Donkey leder. 70 grader. Damn! Men... That turn about tilt, jo. Ja. Double back air. Ledgeshrub. På den dårlige måten. Super. Nei, det er ikke rett den dårlige måten, men tanke på at det er mot ryret. Ja, ok. Du tok meg der. For jeg tenkte... Ben Sharky som... Ja, for jeg satt og tenkte på Sharky. Tarken, ja. Tøffer under, på en måte. Ja. Jeg får merket det når jeg spilte mot Koren. Ja. For da... Eller nei, Lucina var det. Jeg så at han gjorde det hele tiden. Jeg tenkte bare, what? Jeg vil ikke kjappe mot den. Ja, jeg gjør det, men... Begynte lett å lumpe om hvis jeg kunne det. Oi. Skal vi se? Nei, han lever. Fortsett ikke. Og da har han noen punch klar. Skal vi se? Da! Damn! Jeg kjøper å legge det dit. Kan han klatsje det dit? Hvem vet? Skal vi se da, han fikk backhairen. Nå altså. Skikk går ikke på en liten gimp. Det står det med... Nice recovery, nice perfect shield. Damn. Skal vi se, skjulte bare ha det stokket med en gang. Skal vi se, den kan komme, nei. Blir han patient? Nei. Jo.
Nei, nå, nå, det er backdrop. Det er backdrop. Men ikke enda, fordi Ru er tung. Og treffer. Se, hva? Oi, oi. Ah, du skulle fått det fra en liten sånn cam av 20 kroner nå. Ja. For han er i beast mode. Ok, greit, greit. Jeg fikk 20% på den før døde. Ja, ja. Det er absolutt innenfor. Og nå... Men nå er det 20%. Nei, sjukt. Må han ikke snakke. Ok, han blir ikke snakke, så da er det greit. Damn! Treffer ikke tasmaken. Oi! Skal vi se, åh! Åh, han går for mye for den. Den kan sjukt komme inn i spiken, downeren til, til Ruf. Åh, han kan det, ja. Ja, ja. Selvfølgelig kan den det. Ja, det er jo det Ruf. Skal vi se, åh! Sjuk, jeg er sjukt leter etter... ja, nei, han driver og... Skal vi se, men nå får Ruf litt prosent. Og nå er, vel, nå er han potensielt i Ding Dong... Der sa han på den. Yes. Oh my god. Quarter shot before the high punch. Ja. Nei, jeg tror kanskje Shuffle nå bare eksklusivt ser etter Ding Dongen på grunn av at den kan drepe. Eller kanskje han bare gjør det på stage. Ja. Koser seg. Nei, nå er det spagetti. Nå er det spagetti, ja. Få se da. What? Det er ikke på så lav engang. Funker det virkelig, de har jobbet bare så bra? Nei, det er fordi han har 150 rage, han har max rage. Åja, selvfølgelig! Der! Nei, der skjedde jeg! Åh, det var nesten. Hva er det som skjer? Nei, altså! Herregud. God! Der, nå! Nei, Sauris på den drepte ikke! I det hele tatt! Hva er det som skjer? Prosent, hvor er det Ryu? Hvor er Ryuken til den her? Ok, nå må... Ja, det var det jeg tenkte. Sweet spot. Jesus! Får vi se da. Vi er klare for en fjerde. Ja, hvis Shulk bare får den inn. Bare rask back here. Og ikke bli tatt av den ja. Se. Der ja, ok, greit. Greit. Og der er det til rent. Ja, det er en liten lyd, Ja, ok, nå er det litt sørgelig. Her da, nå Shulk skjønner jeg. Åh, backer da. Backer kan ikke da. Se, hei, men så er det Ryu-kombos. God! Herregud, hva er det som skjer? Den av alt. Prioritet deluxe. Oi. Nei, nå. Nei, nå må Shulk slutte å bli truffet av backerne, og så... Og der benet. Ja. Nei, det er... Jesus! Han får de ikke inn, han. Nei, han får de ikke inn. Skal vi se. Nei. Kan den... Det gjør vi ikke. Ok, det er snakk om én Shulk da. Smart valg er selvfølgelig å hoppe på ledden, siden det er basically det eneste ordentlige alternativ dunkingen her. Okay. Damn, for et grab range! Skal vi se. Damn, son! Ikke deg enda!